Trenger du et kombinert kjøle- og fryseskap som gjør hverdagen din lettere, og som kan tilpasses til nettopp dine behov? Denne modellen har antifrost, hvilket betyr at skapet avrimes automatisk. Det gjør hverdagen enda lettere for deg. Fryseren har til og med også en superkjølingsfunksjon som fryser og kjøler ned matvarene dine enda raskere. Denne funksjonen kan du for eksempel bruke når du har handlet inn stort. Da sikrer du at matvarene dine fryses og kjøles ned raskt, og at de allerede eksisterende matvarene i skapet ikke varmes opp unødig. Som en bonus beholder matvarene dine den beste kvaliteten, smaken og næringsstoffene. Utover det får du også multi-airflow. Dette systemet vil skape jevne og blide luftstrømmer innvendig på alle nivåer i skapet. Temperaturendringene reduseres og nedkjølingstiden forkortes. Dermed bevarer matvarene dine faktisk smaken enda lenger. Du vil med garanti også få glede av VitaFresh-teknikken, som holder matvarene friske opp til 3 ganger lenger. VitaFresh er en innovativ teknikk som skaper det mest optimale klimaet for matvarene dine. VitaFresh har 2 fuktighetssoner. En tørrsone som er perfekt til for eksempel pølser, ost og kjøtt, og en fuktigsone som er ideell til frukt og grønnsaker. Du har til og med mulighet for å snu døren, slik at skapet kan stå akkurat der du har tenkt det. Nøl ikke med å kontakte oss hvis du har spørsmål. Vi sitter klare på telefonen for å hjelpe deg.